I drømmene mine blir bagasjen lettere og lettere, jo lengre jeg reiser. Som om jeg trenger mindre og mindre etter hvert som jeg nærmer meg. Nærmer meg hva? En stasjon? En havn? Et hospital? Kanskje det er en mottagelse? Kanskje jeg er en betydelig gjest? Det er drømmerens allvitenhet å vite uten at man vet det. Det kunne like gjerne vært omvendt, at bagasjen ble tyngre og tyngre mens jeg nærmet meg det navnløse, flytende arr. Jeg godtar uansett drømmenes tyngdelov. Hva har jeg å stille opp mot den i søvne? Men drømmene gjelder ikke i virkeligheten. I virkeligheten fins ingen drømmer. Der, i virkelighetens furer, får jeg mer og mer å bære på. Det er nesten ikke til å bære. Hvert løft er tyngre enn det forrige. Og når jeg til slutt kommer fram, pakket og klar, er det i stedet jeg som blir veid og funnet for lett.